Universum, en uendelighet av stjerner og planeter. Ingen vet hvor stort eller hvor gammelt det er. Jordkloden, en planet som har eksistert i millioner av år. Og Mats, som jeg sitter og prater med nå, har også eksistert i nesten like lang tid. Kanskje ikke så mye som noen millioner, men hva spiller vel det for noen rolle? Og følg med, hva skjer med Mats, og hva skjer med Tomatisen videre? Følg med, følg med! Du hører på Portrettpodden med Mats Lasse-Jangås. Det stemmer. Du hører på Portrettpodden. En podcast hvor jeg intervjuer mennesker som inspirerer meg, som får meg til å tenke, og som hjelper meg å forstå mer av verden jeg lever i. Mitt navn er Mats Lasse-Jangås, og sammen med min gjest, komiker Tom Mathisen, skal vi være stemmen i hodet ditt den nærmeste timen. Mathisen er komiker, musiker og skuespiller. Han ble først kjent som bassist i visegruppa Snu. For mange er han nok best kjent som en tredjedel av Primavera, sammen med Jahn Teigen og Herodes Falsk. En institusjon i norsk humor med låter som «Det er en fin dag», «I marin» og «De gerne har det godt». Litt yngre lyttere vil nok gjenkjenne han som fortelleren i serien om Brødrene Dal. Tom Mathisen har bidratt på over 40 plateinnspillinger og blitt en legende i norsk humor. Med det ønsker jeg dere riktig god fornøyelse, og her er Tom Mathisen. Det hele begynte med visegruppa Snu. Siden fortsatte med Primavera og senere i Tostovann med Herodes Falsk. Han har vært med på over 40 plateinnspillinger, og en hel generasjon kjenner han som fortelleren fra Brødrene Dal. Og i dag er han gjest i Portrettpodden. Tom Mathisen, velkommen hit! Tusen takk skal du ha, Mads. Det var en veldig hyggelig introduksjon, og alt det stemmer jo selvfølgelig. Det er jo helt utrolig å være så viktig person. Ja, det hadde jeg ikke tenkt at det skulle være min første spørsmål. Hvordan føles det å være såpass viktig, nærmest sagt viktigere enn kongen? Ja, du, altså jeg har vel egentlig aldri følt meg så veldig viktig, fordi altså, når du har vært gift med samme damen i 46 år, så blir du holdt litt sånn nede av den der, hvis jeg har tatt av litt og blitt litt høy på meg selv, så er jeg fort nede på lavt nivå. Så jeg har aldri vært i, vært der at jeg følte meg så veldig viktig, men jeg er veldig stolt av de tingene vi har gjort. Yeah. Og jeg har aldri vært noe sånn spesielt opptatt av den sånn kjendisbiten og sånn. Jeg styrer stort sett unna sånne kjendisprogrammer og masse sånt, men jeg var med på hver gang vi møtes, og det var hyggelig. Yeah. Men så jeg er ikke så veldig, veldig glad i så veldig mye oppmerksomhet. Jeg synes det er gøy med oppmerksomhet på scenen, men sånn utover det så er jeg veldig, veldig privat, og har egentlig alltid vært det. Så jeg har ikke følt meg så viktig, men jeg synes det er veldig, veldig morsomt at det er veldig mange som fremdeles hører på og ser på de tingene vi hadde drevet med. Og jeg har jo sett på en del av de tingene nå som jeg ikke har sett omtrent eller hørt siden vi lagde det. Og jeg må jo innrømme det, at mye av det er veldig bra, altså. Er veldig morsomt. For det må jo være, altså jeg skal selvfølgelig komme nærmere inn på Primavera og hele det eventyr i løpet av. Episode, men det må jo være noe helt spesielt med å tenke på at nå kommer det en samleboks med Primavera, og det holder seg fortsatt, og det er fortsatt like morsomt som det var når dere først ga ut de platen. Ja, altså vi kom jo med noe som var på en måte ganske nytt i Norge. Altså det var ikke så veldig mange som hadde gjort de tingene som vi drev med. Det var veldig mye humor, sånn, men den generasjonen over oss da, som Vesenlund og Heide Sten og sånn, som vi var veldig fan av. Så det var veldig mange som hadde drevet med humor før, men den humoren som vi kom med da, som var sånn fleiping med utenlandske låter og veldig mye rare sketsjer som tok for seg diverse pikante temaer, det hadde ikke blitt gjort før, så det var noe helt nytt. Så det at, wow, thanks, Pepsi Max, oh, that's for me. Så det er veldig, veldig, veldig morsomt, og jeg er veldig stolt av produksjonen. Vi hadde en veldig stor produksjon opp igjennom årene, og vi har vel solgt bortimot 1 million plater i Norge, og det er jo ganske bra. Så vi har faktisk
etterlatt oss noen spor. Og det morsomme jo da at det veldig mange som følger med på dette nå også, og det jo en del ting som på en måte kanskje vi ikke hadde fått lov til å gjøre i dag, men det, den gangen så var jo på en måte alt lov. Nå har, den utviklingen har dessverre reversert, og det litt leit. Det var mye med den humor som dere presenterte som var litt sånn ikke bare var egen, men så var litt sånn forut for sin tid. For det at man parodierer låter, det jo veldig vanlig nå, men det var kanskje ikke så så vanlig på 70-tallet at man på en måte harsjererte med store låter fra det store utland. Nej då, det är sant. Vi och det utroliga var att vi fick ju lov att göra det. Det gick ju grejt och men alla några av låtarna var ju inte direkt översatt. De hade ju inte samma sånt som för exempel On More Than This med Brian Ferry heter ju bara piss på med vår version så det var en lite annan. men nej det var så det och jag hade ju med mor och faren min som vi kallade för Jocke far som sang en del låtar på skivorna våra och sånt så vi hade ju väldigt många runt oss som var väldigt väldigt morsomma att ha med. Vi var väldigt heldiga i förhåll till platsselskap och folk som vi hade kontakt med för det de löfte oss det vi fick lov till och vi fick lov att hålla på och ge ut det som var som vi syns var morsomt och då blev det så det startade liksom bara i det små och så blev det väl egentligen mycket större än det jag hade trott. Så det var väldigt hyggligt. Ja. Och tvärtom så får du alltså du får så på stor pondus att du blir hyrad in av Jonas Fjällband för att sørge för att plata inte selv. Ja, det är också väldigt intressant. De ville att jag skulle vara med. De hade lust att komma sig ut av en eller annan kontrakt eller något sånt tror jag och ville då göra den så dåligt som möjligt och inte sälja så mycket plattor. Så jag blev då hyrad in till att utföra den uppgiften och men det motsatte skedde ju. Jo, då hade jag vi det var ju de 74 eller sånt så det började bli en vecka sedan. Så sang jag en låt som heter Berre Kvit som bara en parodi på sån Barry White låt och den blev ju kjempeslager vet. Så det tog ju den andra vägen så det blev sålt ju väldigt bra. Så det var det slog inte helt till akkurat den planen där men det var väldigt moro alltså. Väldigt gøy alltid. Ja. Når du får en sånn forespørsel, ser du på det som en æresbetegnelse at du skal gjøre plata dårlig, eller blir du fornærmet av sånne ting? Neida. Jeg tror ikke det var så fryktelig alvorlig ment, men det var jo sånn at det var jo det som var greia, og Jan skulle egentlig produsert den også, men så ble han syk, så det var Falsk som produserte den, så hvis ikke så hadde faktisk det vært den første Primavera-settingen, hvis Jan hadde vært produsent der. Så det, for dette var jo før Primavera begynte. Det var jo rett etter at jeg hadde var ferdig med visegruppen Snu. Og så var det en liten periode der hvor jeg holdt på med litt av hvert. Jeg har jo jobbet med reklame underveis også, drevet reklamebyråer og holdt på med den biten, så jeg hadde liksom det på si hele tiden. Men så da var det litt sånn opphold hvor jeg på en måte ikke hadde noe sånn skikkelig fotfeste i noe, så da ble det at jeg blev hyret in att göra de dåligaste plattorna så. Så det var ju morsomt ja. Men det blev det var ju väldigt gøy. Det var en väldigt väldigt oskyldig och på något sätt morsom period hvor ikke det var så mycket dessvärre så mycket negativitet som det har dykt upp efterhand. Nu blev jag lite allvarlig då, men det var för vara det jo. Ja då, det är inte så ofta man ser Tom Mathisen vara allvarlig så det ska du bara få lov att vara. Ja, det jag kan vara allvarlig och. Jo då. Du spör min kone. Tja. Ja, efter 46 år med vetenskap så blir man har man någon allvarlig moment vill jag tro. Ja, det ska jag lova. Men sån är det. Vi är nog här ändå då. Så då är och jag har samma manager Per som jag har haft i 50 år också det är lite sån love actually över oss med manager och artist. Ja.
Den tanken har forstått skjått meg, men jeg hadde ikke tenkt å ta det opp i tilfelle. Ja, nei, vi har ledd av det når vi har sett på den serien, og nå husker jeg ikke navnet på, men Bill Nye, som spiller han der, skal være helt sånn til kongen, så han der manageren som står der helt oppgitt. Men de har hengt sammen i alle år, ikke sant? Ja. Så det ja, Per fantastisk. Han det. Ja. Ja. Mm. Så utan att göra det allt för allvarligt är för nog helt I begynnelsen så kommer det en ny samlebox med premiera är det vemodig och mimra och minnes premiera utan Jahn Teigen. Ja, alltså det är begge delar. Det är väldigt leit att han blev borta för det är ju alltid leit. Men han var väldigt dålig. Mm. Så det var vondt att se att han var så dålig. Altså, det var vi var besökt han I Sverige, Falske jeg och Trond Lie och det var. Så men jag savnar den vilde den galskapen som vi hade I de 8 åren som vi höll på som var det var allt det skedde så mycket. Det var liksom vi hade en otrolig publikumskare så allt från hylende jenter til sånne nørder som hadde liksom alle gamle kassetter og det var en sånn utrolig mangfold I publikum så var alt mulig så det var veldig morsomt, da var vi jo på turné rundt I hele landet flere, mange år så var vi liksom rundt på alt som var kunne krype og gå og av steder ja, det rart det litt vemodig det men sånn er livet liksom det ble bare sånn, men det jo veldig morsomt at vi kan sitte og le og høre på disse tingene nå da som, at det selv om Jan borte, så lever jo disse tingene til de grader ja mm. Det også som vi diskuterte før vi skrudde på opptaket, altså det jo, så jeg kjenner jo også til Primavera, og altså, kjenner jo til Tom Mathisen, selv om jeg kanskje ikke nødvendigvis har sett dere live, så det fortsatt veldig sterkt forankret i, også I min aldersgruppe da, så det lever videre. Ja, for det har jeg også registrert, at det er yngre som også synes dette har vært morsomt, og som kanskje på en måte sammenligner oss litt med nye ting som skjer, og så det kanskje ikke alt de synes av de nye tingene som faller litt bak, og så plutselig så får du liksom øynene opp for KLM og Primavera og sånne ting som var på 70-80-tallet. Mm. Og via kanskje foreldre og besteforeldre også, som kan påvirke, så, og nå ligger jo alt tilgjengelig. På grunn av nettet så det jo liksom en helt annen verden nå. Så det jeg blir overrasket noen ganger og når jeg får liksom tilgjengelse fra folk som altså på din alder og enda yngre enn deg så det veldig hyggelig for man føler seg som litt sånn dinosaur noen ganger selv om man på en måte tror man liksom like sprek og ung så ser man seg I speilet og så det liksom bare noe hvitt noe der og det skjegg og hår som blitt litt farvet etter hvert. Ja. Men det noe der ennå da. Det ikke dårlig. Nei, hvis det en trøst, så håret mitt også blitt litt farvet. Ja, jeg ser det. Veldig bra. Ja, nei, det begynte når jeg var på din alder også. Det begynte å kråne litt til da, tidlig. Ja. Så, men du ser jo hvor fint det nå, så det bør ikke være redd. Neida, alt I kredens bukke har jeg hørt. Ja da, helt riktig. Så gå litt mer til... I begynnelsen etter hvert, men også noe som jeg synes veldig artig, det at det primære såpass forankret i den norske mentaliteten, så å si. Så, for eksempel en svoger som var I marin. Oh, ja. Jeg synes det utrolig, altså han synes ikke det veldig gøy, men jeg synes det veldig gøy hver eneste gang han kommer på besøk og sier, I marinen. Altså, kanskje han synes den vitsen sluttet å være morsom for 10 år siden, men jeg storkoser meg. Ja, den jo ganske spesiell, og den jo, den har jo et tema som litt sånn på, litt spesielt tema. Ja. Men jeg fikk jo meldingen om noen som hadde sunget den, de har jo noen sånne der parade I Oslo, sånn, for de forskjellige legninger. Mm.
Og da hadde de det som sånn sang som de gikk og sang da, disse gutta, så det var det synes jeg var kjempetøft, fordi at det jo litt pikant tema. Ja, kan man si. Og det morsomme jo da at jeg har jo barnebarn som nå får med seg disse låtene som ligger ute. Og en av barnebarnene mine, Olivia, hun 12, Og hun har jo forelsket seg I en låt som heter Nissen en jævla kødd, som hun driver og hopper opp og ned og synger og synes det kjempestilig. Everybody now! Rappapada, rappapapada, nissen en jævla kødd! Rappapada, rappapapada, nissen en jævla kødd! På avslutningen på skolen så hadde de jo når Jumpa spiller tuba nede på Kuba med rumpa. Og det synes jeg var hyggelig. Det sånn bestefar satt der og var veldig stolt av. Så det var sånn det hyggelig. Ja. Jeg tror nå først har, altså man blir kanskje litt sånn blasé på det man har gjort I løpet av året, men når man da sitter på skoleavslutningen og tenker, det har jeg gjort. Ja, det er ganske, ganske spesielt. Og jeg har hatt noen kirkekonserter og sånn, hvor da ledelsen har spurt meg, du spiller vel den 1000 grunner til ikke har sex I kveld? Og alle fine damer har en stygg venninne, og ja, så, ja, men er det typisk sånn kirke? Ja, da, det går bra, det nye tider nå, sier jeg. Så der har jeg sittet og spilt på Børle kirka, jeg sitter og spilte disse låtene, og folk har vært helt I hundre, så det ja, det moro. Hva synes da barnebarnen om at bestefar såpass stor komikerlegende I Norge? Ja, du vet hva, jeg tror ikke de har noe sånn spesielt sterkt forhold til det, for de har jo opplevd meg på så totalt annet nivå. Enn det, og det med ungene mine nå, så Ina og Erik, som sånn og datteren min, de hadde jo ikke noe sånn, de visste hva jeg drev med, og de var jo med på premierer, og de var jo med på sketsjer, og var med på mye rart, men de hadde jo ikke noe forhold til meg som noen sånn villmann hjemme, fordi jeg var veldig rolig, jeg hadde alltid vært rolig av meg, alltid holdt en sånn avstand til media og sånn, I forhold til det med familieliv og sånn, så de som har vært naboer og de som har kjenner meg fra den siden, de klarer jo ikke helt å skjønne at jeg kan være samme person Nei. Som på scenen og som på å gjøre de tingene som vi har drept med, de synes det vanskelig og det samme med når jeg jobbet med reklame med markedsføring I mange, mange år og hatt kundemøter og sittet og lagt frem forskjellige strategier og markedsføringsstrategier og sånn, da kan du ikke, de kundene har jo ikke skjønt, det den samme person? men det har jo vært, det meg det også, begge deler. Mm-hmm. Ja. Føler du noen ganger så press på at du skal være han morsomme fra primære? Nei, egentlig ikke. Et par ganger så husker jeg vi ble invitert bort noen kollegaer av min kone, hun pedagog og har jobbet som pedagogisk leder I barnehage og sånn, så der vi har vært veldig to forskjellige felt der. Men da ble vi invitert et par steder fordi at de trodde da, fikk jeg vite etterpå, at da kom stemningen til å gå I taket når jeg kom. Ja. Bare gøy og sånn. Så sitter jeg og det helt rolig og bare prater helt dønn seriøst med noen annen. Klimaendringer liksom og det vi ble ikke invitert flere ganger da for det var ikke det de hadde håpet på tror jeg men ellers har det ikke vært noen sånn press I det hele tatt det vært helt rolig det er jo fint da. Det jo synd at vi ikke blir invitert tilbake men dem om det tenker jeg ja spole litt tilbake til begynnelsen, altså du har da kreditert I andre intervjuer som jeg har hørt, så har du da kreditert Marx Brothers og din mor som det var springbrettet for din inngang I humoren da. Ja, det helt riktig det, fordi mamma var veldig opptatt av Marx Brothers som var en fantastisk sånn vanvittig sånn brødre trio eller kvartett, eller det var en del brødre da som lagde den amerikanske
filmer, Marx Brothers, og da var Groucho Marx var liksom topp komikeren der, og det var vanvittige handlinger, som var liksom både vanvittig og seriøs på samme tid. Det var noen seriøse folk med som på en måte skapte den kontrasten i handlingen, mens de gutta var helt vilde, og så var det noen sånne seriøse. Så den kombinasjonen var veldig bra. Og hun mamma var veldig fan av de, og jeg synes ikke det var noe morsomt i det hele tatt. Men jeg ble presset av henne til å sitte og se på dette, for at hun sa, Tommen, dette her morsomt, se på dette. Og det ble jo på en måte den første inspirasjonen til å begynne med sånn villmann-ting, fordi det, jeg likte det mer og mer etter hvert. Mm. På samme måte som hun også introduserte Beatles til meg, hun likte Beatles før meg. Mm. Så hun sa, dette må du se på, Tommen, dette fint, de flinke. Nei, så riste på håret bare og står der, nei. Men det var jo, Beatles forandret jo livet mitt på en måte, Beatles og jazz, som jeg er veldig glad i. Men nå hoppet jeg litt frem og tilbake her. Det gjør jeg også, det helt i orden. Så jeg vil heller at vi skal på at ha en sånn kosig samtale enn at det skal være sånn veldig sånn strukturert. Og... Ja, nei, vi ikke så strukturert, sånn i hvert fall ikke alltid. Det jeg ikke, men jeg kan høre strukturert ut, for som Øyvind Blunk sier at du vel den eneste jeg kjenner som klarer å få, som prater så mye som Vada, og som får det til å høres veldig seriøst ut. Så det kanskje noe med det, ja. Og stemmen der veldig seriøs. Ja. Du hører på Portrettpodden med Mats Lasse-Jangås. Jeg start i humor, hvor jeg blir presset til å se Marx Brothers og presset til å høre på Beatles, og det mye av det har formet, men det som kanskje ikke de aller fleste kanskje automatisk tenker på i hvert fall, at du skulle egentlig bli hjernekirurg. ja, takk gjerne. Det var det som var planen, så jeg søkte jo på medisin og kom inn på medisin. For jeg var veldig skoleflink da. Jeg tok videregående på ett år og var veldig, veldig flink. Så jeg tror nok at foreldrene mine ventet veldig mye av meg sånn. Og hun som da var min forlovede på den tiden også, og hennes foreldre var jo også veldig klar for at jeg skulle bli noe stort. Ikke i kilo at jeg skulle bli større sånn sett, men at jeg skulle få meg noe ordentlig å leve av. Og så jeg begynte da på med det, men så tenkte jeg det her, jeg må bare tjene litt penger, jeg vil ikke ta opp studielån og sånn, jeg vil ikke blakke meg på det, så jeg jobber litt og spiller litt og sånn. Så tar jeg en pause, og så kjører jeg på med litt jobbing et år eller to, og så kan jeg ta opp, liksom fortsette å studere og bli hjernekirurg etter hvert, for det var det som var planen, i hvert fall lege. Men så ble det jo ikke noe. Jeg pleier jo å si at jeg skulle bli kirurg, men det skar seg, jeg pleier å si. Det er jo ganske morsomt. Så det ble ikke noe av det, og det er på en måte like greit, tror jeg. Men det var jo det som var planen, ja. Og det er også litt sånn merkelig. Er det innenfor å si at du tok en 50 års pause før du begynner på medisinstudiet? Ja, kanskje det. Jeg tok bare en pause, så jeg tenkte jeg skulle starte opp igjen, og at, ja, bare prøve å få de papirene på plass igjen, så det er ikke det skulle bli noe problem. Nei. 70 år gamle kirurger som er litt sånn litt shaky, det slår an, vet du. Så nei, det tror jeg kommer veldig greit. det er så mange i Norge som er litt... Som ikke er helt i vater i utgangspunktet, så jeg tror ikke det gjør noe forskjell om du er litt sånn eller helt stødig. Neida, du ser jo det, og nå er det jo bruk for alle mulige personer i helsevesenet også, så kan jeg bare hoppe inn og si at jeg har en uke medisinstudie, så jeg kan hoppe inn der og ta den operasjonen. Altså, jeg ble vaksinert av en dame, veldig, veldig hyggelig, veldig kjærlig dame som mener har hatt Parkinson i 2-3 år. Den spruta traff en eller annen plass på armen. Men, oi, ja. Ja. Det er ganske mange forskjellige utgaver av sprutestikkere. Ja. Men jeg har nå fått 3 doser, og det har gått greit foreløpig. Ja. Så vi får se.
Ingen sånn veldig sterke bivirkninger på det. Ja, det er sånn, du bare ikke venter på at det skal få bivirkninger, vet du. Det er nesten skummelt, ja, for at syken tar deg da, vet du, så da føler du at du ramler sammen og ikke husker noe og blir blind. Og, altså, det er mange ting som, man kan innbilde seg, men stort sett så har det gått greit. Mm. Jeg våknet opp en gang og trodde jeg hadde blitt blind. Såpass? Ja, det er bare å åpne øynene så gikk det fint. Ja, men det er klart, det er jo en fordel å gjøre, ja. For det, det hjelper at man åpner øynene, ja. Så det, men det er klart, det er lett å misforstå hvis man ikke husker å åpne øynene. Ja da. Jo da. Det er sånn small talk program, ja. Ja, nei, ja, da går det fint. Ja, det går svinnelig. Nederland? Nei, gjør du det? Ja, sier du det? Nei. Ja. Mm. Nei, men det går fint det her også. Ja, det går fint. Hvordan er livet i Norge da, for å ta det spørsmålet på en gang? Ja, nei, men her det er veldig greit. Her sitter jeg. Nå ser jeg utover Oslofjorden. Jeg sitter oppe hos Per. Han bor veldig fint til på Nordstrand, så her er flott utsikt, og så har jeg det bra, jeg synes jeg har det fint, jeg. Altså jeg er jo nå pensjonist, så jeg får jo pensjonen min, så jeg ikke sånn at jeg 100% avhengig av å måtte ha millioninntekter, liksom, og så er vi på hytta en del, vi er hytta nede i Sande i Vestfold, så der har vi vært en del i denne perioden, og bare kostet oss der, så jeg synes det er greit, men jeg skjønner jo at det er veldig mange som sliter, veldig. Mm. Fordi at det er, de har lagt, man har lagt opp til at man skal ha en jevn inntekt, og kanskje har høye lån, og så plutselig så blir det alt borte. Altså sånn når det gjelder i hvert fall sånn i bransjen min. Så det skjønner jeg kan være veldig, veldig tøft, altså. Ja. For det er jo kompensasjonsordninger og tildelinger og sånn. Det blir veldig skjevfordeling noen ganger. Ja. Du skal være veldig flink og grabbete for å få til deg, eller få den støtten du egentlig trenger. Mm. Så det er ikke bare, altså. Du kan ikke bare ringe til noen og si, du, jeg vil ha 1 million kroner, det. Ja. Det er liksom litt mer jobb. Så, ja. Ja. Så heldigvis så har det gått bra med oss, i hvert fall. Bank i bord. Selv om alle barn og barnbarn og alt har vært syke, så har det gått bra til slutt. Ok. Ja. Det er godt å vite da. Ja. For snu litt på det da, så hvis noen hadde ringt deg i morgen, så du Mathisen, jeg har 1 million kroner for at du tar på deg den grønne stilonsen igjen. Ville du gjort det? Ja. Absolutt. For 1 million, ja. Ja, ja. Bevares. Hvis jeg hadde funnet den, da. Ja, nå vet jeg ikke om jeg har noen grønn stilongs. Men hvis noen hadde sagt at jeg har 1 million kroner, og vi fikk jo faktisk noen sånne tilbud på, med Primavera sånn, i etterkant, da. Altså sånn mange år etterpå. Så var det noen tilbud utgikk som var ganske lukrative. Vi gjorde ikke, da. Nei. Men jeg vet ikke hvor lurt det var, eller ikke lurt det var. Men vi var så prinsippfaste på at vi måtte ha lang øvetid, og de kunne ikke bare gå på sånn etter. Men vi hadde jo en gjenforening med Primavera i år 2000, så hadde vi det. Og så hadde vi siste Primavera-jobben var jo i Spektrum, med fullsatt Spektrum, i 2002, så det var jo tøft. Det er en mann der nede på en som påstår at han er Jahn Teigen, skal han være oppe hos dere? At Primavera har satt sitt tydelige stempel på den norske folkesjela, er det ingen tvil om. Det er bare å nevne grønne stilong, så alle vet hvem du prater om. Legender alle tre, som har formet en hel generasjon med norske komikere og musikere. Og i 2014, under komiprisen, ble de endelig tildelt hedersprisen for sitt arbeid. Så tilbudene har vært der. Så det er nok noen tilbud som kanskje man skulle sagt ja til. Men sånn er det. Ja. Det er vel sånn i alle yrkeslivet, det er noen ting man skulle sagt ja til, og kanskje noen ting man burde sagt nei til. Men... Ja, det er det, absolutt. Så, men jeg har jo sagt nei til veldig mye. Altså, sikkert irriterende for noen som prøver å få meg med på ting. Så jeg har fått telefoner veldig ofte om forskjellige programmer, da, som, men jeg har jo droppet det, men det er jo,
Og ære være dem som med, altså, jeg har ikke noe mot noen, men det bare at jeg må ha lyst til det selv. Mm. Så datteren min sier, pappa, du må jo være med på det. Nei, jeg må ikke være med på det. Nei. Så det har klart meg greit uten, egentlig. Mm. Det litt, litt som motsatt situasjon av, av med din mor, da. Så hun sier, du må se på Marx Brothers. Ja, jeg tror nok at mamma hadde, hun hadde nok, da er jo både mamma og pappa borte, men, men hun hadde nok vært veldig interessert i at jeg skulle vært med på alt mellom himmel og jord, egentlig, for det hun synes det var, hun synes jo at jeg var veldig flink fra jeg var liten, da. Så jeg hadde jo, når jeg gikk på skolen, så hadde jeg sånn, vi hadde kosetimen på lørdag, for da gikk vi på skolen på lørdag, da hadde jeg sånn skrevet en fortelling, sånn krimfortelling, sånn alle litt sånn hardiguttene stil, som jeg leste for klassen. Vi var 32 gutter i klassen da, så jeg, da satt dem som tente lys, og så leste jeg da. Det var litt sånn der, litt sånn forløperen til litt sånn fortelleren i Brødrene Dal, faktisk, det har jeg tenkt på etterpå. Mm. Hva gjør vi nå, gutter? Hva i all verden har skjedd med Brødrene Dal? Prøver de også å bli nye medlemmer av PAVO? Og er dette kanskje bare den nye morsomme «Se hvor lenge du kan ligge bastet og bunt uten å gå på do-opptaksprøven»? Og hvordan går det egentlig med snerte, morting og hutta-tutta, eller hva det heter nå alle sammen? Det gir jeg forresten blank i, for jeg har mer enn nok å gjøre med syvende kapittel i min respektløse og fullstendig uautoriserte biografi om Brødrene Dal. Likevel så er jeg kontraktforpliktet til å si «Å, nå blir det spennende, følg med i neste dramatiske blæta, blæ, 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 blæ». Kan noen få det bittet å holde kjeft? Skal også med glede innrømme at jeg prøver selvfølgelig å være profesjonell og være, så, gjøre ordentlig jobb når jeg først får folk som det på. Men altså, når jeg hører snev av fortelleren, så da er jeg 9 år gammel igjen og sitter på gulvet og ser på TV. Så det ja, men du vet at du er ikke alene om det, for at jeg treffer jo voksne, men også sånn, sånn ordentlig sånn kontorfolk med sånn som og sånn, og som kommer bort og sier, du er kan ikke du ta den der universet, en uendelighet av stjerner og planeter? Og da blir de helt sånn der rare, sånn, tårene kommer liksom. Så det, det skapte det var mye, det der. Det var fantastisk morsomt. Jeg jobber jo, har jo jobbet mye sammen med Knut Lystad i ettertid og i mange år. Vi er veldig gode venner. Han er en fantastisk fin, fin fyr. Så det var jo mye historie det også, med Brødrene Dal og alt det der. Så det var veldig gøy. Vi holdt jo på parallelt med liksom KLM og med Primavera i mange år. Mm. Så Knut og jeg har vært venner siden, gud bedre, ja, det er lenge, fra tidlig 70. Mm. Mm. Nevnte det tidligere med Jahn Teigen, hvordan er det da? Ta, altså, det aller siste forestillingen med Brødrene Dal som ble filmet, Vikingsverdets forbannelse. Det var det siste som Trond Kirkvåg var med på. Tidligere har de reist med elvegris og stjernegris. Nå reiser de med tidsmaskinen, finanskrisen. Hvor i all verden har vi havnet nå? Hvor ble det av dere? Det var dårlig gjort å stikke av går uten meg, altså. Hvor er dere nå? Ja, altså, vi simpelt hen har havnet i vikingtid. Hvordan er det å minne sammen noe i ettertid? Ja, nei, Trond var fantastisk. Han var litt sånn type han også, som var veldig, han var sånn talentfull, han hadde sånn utrolig koll på invitasjoner og sånn, men ellers privat så var han veldig, veldig, veldig privat. Mm. Veldig rolig, veldig, ja, helt dønn alminnelig fyr, liksom sånn en veldig, veldig varm og god person. Så han savner jeg også veldig. Han ble veldig leit. Og ja, det var tøft. Så han var en veldig, veldig fin fyr. Så tror jeg nok. Ja, men så har han, igjen da, det der sånn, altså det får jo ikke han sett, men jo ikke Jan heller, men det lever jo dette her. Men kanskje de ser det. Kanskje. Ja. Jeg snakker med mammaen min hver kveld, jeg.
Og jeg, det ikke alltid hun svarer da, men hun har vært død i mange år. Men jeg tar en oppsummering hver kveld og prater litt med henne. Og det gir i hvert fall en god følelse. Ja. Uten at jeg noen religiøs person i det hele tatt, så har jeg liksom den greia der med mamma. Ja. Det har jeg også mistet begge bestfellene mine forrige uke. Oi, såpass? Ja. Men det altså, heller jeg ikke så veldig religiøs person, men da samlet jeg, ja, på neste uke skal jeg intervjue Tom Mathisen. Det tror jeg at de har satt veldig pris på. Ja, så hyggelig. Nei, det er sånn, jeg har jo egentlig aldri trodd på noe annet enn kanskje litt meg selv. Satser på at hvis jeg oppfører meg greit, så får det være nok med det. Ja. Men for jeg ser så mange som på en måte tror på de utroligste ting og som på en måte oppfører seg så håpløs, så det har ikke gitt meg noe. Jeg har aldri blitt overbevist over det. Men sånn er det. Man må få lov til å gjøre som man vil og tro på hva man vil. Men det å prate litt med mamma, og hvis du prater litt med besteforeldrene dine, så det er tøft å var de borte på ganske tett på hverandre da, eller? Bestemor døde 6. Og 6. januar, og bestefar døde 8. Ja, ikke sant? Mamma og pappa døde med 3 ukers mellomrom, for pappa bare ble så lei seg og gikk rett ned, liksom, så det var ikke noe, det var vondt, men så han ble borte han også. Så da ble de borte begge to på 3 uker, med 3 uker mellomrom. Men. Yes. Sånn er livet. Ja, det er det altså. Ja. Men det er så fint på at altså, det er ingenting fint på at noen dør selvfølgelig, men det fine i ettertid for vi som er igjen der, vi minnes jo de gode tingene. Ja, til de grader. Og ja, absolutt. Så det er bra. Men ja, sånn er livet, ja, som du sier. Ja. Jeg synes også det er veldig... Veldig, altså, som hun sier, altså, folk må få lov å tro på hva enn de vil, så de ikke skader noen andre. Men jeg synes også det er veldig gøy hvis man ser eksempler på, skal være konferanse for synske og klarsynte. Mm. Og så blir det avlyst grunnet uforutsette hendelser. Ja, veldig. det synes jeg er gøy. Ja, nei, det å være klarsynt, det tror jeg kan være en krevende oppgave. Ja. Så det, jeg vet ikke hvilken skole du skal gå på eller hvilken kurs du skal melde deg på for å bli det, men det er spesielt. Ja. Det er det. Mm. Så ja. Nei. Det er mye humor i sånt i hvert fall. Det er helt klart. Ja. Uansett hva de klarsynte sier, så er det mye humor i å være klarsynt også. Ja. Så det må jo være glimrende for en optiker for eksempel å være klarsynt. Ja, det har vært veldig fint. Ja. Ja. Jeg tenker at hvis du er så klarsynt, så må du jo også klare å se humor i det. Ja, helt klart. Så, men jeg tror nok at de har vel kanskje, de har vel ikke den greia hvis du begynner å fleipe med dem, så tror jeg ikke det er så bra. Det er sånn som enkelte skal man ikke fleipe med, for da får man kanskje litt dårlig erfaring med det selv, etter hvert. Ja. Så det er, ja, sånn er det. Mm. Mm. Sa han rundt. Klart det å rote oss bort der et eller annet sted. Ta jazzmusikken da, for det er også noe som har vært veldig viktig for deg. Altså, så hva var første inngangen til jazzmusikken? Er det den improvisasjonen, den leken i musikken som gjør at det var så interessant? Ja, kanskje det. Det var også mamma som var glad i jazz, faktisk. Hun var glad i storband jazz, og hørte mye på sånn Glenn Miller og Duke Ellington og mye sånt. Så det var en påvirkning som jeg fikk fra ganske, som jeg var ganske liten. Men da hadde jeg liksom ikke sånn veldig sansen for det, men når jeg ble 12-13 år, så jeg på en amerikansk jazzgitarrist på TV, en som heter Barney Kessel, veldig dyktig kar. Og da satt jeg sammen med pappa og så på han, og da sa jeg til pappa, fy, filler, det er sånn du skal spille gitar. Han spilte så fint.
Så det liksom, det husker jeg som en sånn der veldig sånn åpenbaring på jazz, og så begynte jeg å spille jazz. Jazzgitar, så jeg har spilt jazzgitar i alle år, laget masse jazzlåter, og har jo blitt mobbet litt fordi at jeg ikke har gitt ut den jazzplaten som jeg har snakket om i, ja, som jeg, først jeg sa til min kone, jeg traff henne i Drammen første gangen, for hun glad i jazz, så sa jeg til henne at du vet det, så jeg skal lage jazzplate snart. Mm-hmm. Og det da 46 år siden. Så har det blitt 40 album eller sånt eller rundt der, men det har jo ikke blitt noen jazzplate da. Men jeg har laget en demo da, så det har jeg gjort, så jeg har på en måte laget det, fått låtene ned på en CD. Mm-hmm. Men Christer Falk har jo drivet masse på Mahal også om at han skal gi ut jazzplaten min, så vi får se. Ja. Jeg har i hvert fall titlen, og det Tom Mathisen tar nye grep. Ikke verst. Ja. Morsom. Mm. Det, altså, det virker for meg at det mye av det som jeg ser på som store ting i din karriere som skjer mer eller mindre litt tilfeldig. For det, altså, primæret var ikke bare at du kjente Falsk og Teigen fra før, men det var ikke nødvendigvis en sånn stor plan om at dere skulle starte band sammen. Liksom. Nei, det var jo ikke det. Det var jo fordi at Falsk og Jan hadde fått et tilbud fra Flimra i NRK, et program som heter Flimra, som gikk på NRK, som de skulle, jeg hadde litt forespørsmål om de kunne gjøre noe morsomt med innslag. Og da spurte de meg om jeg ville være med, og så ble det rett og slett utviklet seg derfra, og så ble det Primavera etter hvert. Ja. Så det var ikke noen sånne planer om å sånn erobre verden fra starten av, liksom, men vi, det begynte i det stille på NRK, faktisk. Ja. Mm. Det med grønne stiler, som er egentlig også litt tilfeldig, da orker ikke å skifte så mye mellom låta. Og det er riktig. Vi fant ut at hvis vi skulle filme, så ville vi stort sett bare bli scenes fra liksom, hvis vi skulle sitte bak kontorpulter og ha sånne for det var sånne type sketcher, så trengte vi ikke skifte noe benklær, og da var det en som føyk forbi, en sånn garderobe, en sånn kostymedame som føyk forbi med en sånn trillevogn med grønne stillongs. Mm. Og da sier jo Falsk at kanskje vi kan være ikke sånne grønne stillongs. Mm. Ja, det ser bra ut. Så da ble det. Så enkelt var det, altså, selv om man selvfølgelig kan lage mye ut av hvordan de tenkte å komme frem til at vi skulle bruke grønne stillongs, symbolisk farge og så videre. Men det var så enkelt og greit som det. Ja. Mm. Ja, for det, man kan fort gjøre 2/4 til 5 høns, eller hva kan det hete. Mm. Fordi, så man kan jo, jeg kan plutselig redigere vekk masse ting og si, ja, Tom Mathisen forteller om den vanskelige tiden. Ja, da, det er sant, det er spesielt. Ja, men det er fint å tenke på at det som måtte bli et veldig kjent varemerke, som for eksempel Grønne Stilung, sånn, var ja, mer eller mindre tilfeldig. Det var veldig tilfeldig. Og prate litt om altså, som jeg da også var inne på i løpet av samtalen, når jeg hører deg ta universet, altså, også hørte før vi startet opptak, altså, jeg blir automatisk den 9-åringen på stuegulvet som ser på, så blir du noen gang lei av at folk spør, kan du ta universet? Nei, jeg gjør ikke det, altså. Fordi at det er jo ikke sånn at jeg opplever det hver eneste dag at folk løper etter meg og spør om det, men jeg blir ikke det, for jeg synes jo det er veldig hyggelig, og jeg synes jo det er veldig hyggelig å få den oppmerksomheten at folk husker, altså det, de som på en måte har drevet med artisteri og den slags, som da bare blir borte og glemt, og ingen, det er jo ikke noe ordentlig, så jeg synes jo det er kjempehyggelig, og det at unge også sånn. Jeg har jo blitt stoppet av andre kjente, store personligheter i bransjen, sånn, uten andre navn, så har de stoppet meg og sagt at Tom, kan ikke du lese henne på telefonsvareren min, den stemmen liksom. Og det har vært morsomt. Ja. Folk som jeg absolutt ikke hadde trodd.
skulle komme med den hendelsen. Det er alt for politikere og prester og alt mulig. Så det er helt utrolig morsomt. Ja, nei, så det er bare gøy. Mm. Altså, helt kort prate litt om hver gang vi møtes. Det var jo en av de program du sa ja til å være med på. Ja. Hvordan føles det at for eksempel Sol Halo skal tolke primære låter som du har gjort populær og berømt? Ja, du vet hva, det er, hver gang vi møtes var jeg faktisk veldig, veldig hyggelig å være med på. Det må jeg si, altså. Det er ordentlig hyggelig. I hver gang vi møtes følger vi 7 norske artister når de flytter sammen en midtsommeruke på Kjernes gård i Vårur kommune. Skål! I dag er det Tom Mathisen sin dag. Og de var så flinke alle sammen, og Sol er jo et funn. Altså hun er jo en multimusiker og har jo en musikalitet som er helt utrolig, altså. Mm. Så vi bare ga oss over når det gjaldt henne. Så alt det som var der var veldig morsomt, og alle de tolkningene som jeg fikk lov til å gjøre, også blant annet spille jazz. Også med Hilde Louise Asbjørnsen, som var med, det er bra å si sånn, til 100 år, så er det feil navn. Her skylder jeg på alle. Hilde, som var med og sang. Så det var veldig morsomt. Veldig morsomt, for jeg ser på det som på en måte, kanskje tror at det er sånn, det var noen som sa det er sånn program som heter, man kaller for hver gang vi gråter, eller hver gang vi, men du blir jo litt rørt når du får noen som på en måte gjør tolkninger av låtene dine, som har jobbet med det, og som gjør fine versjoner av det. Så det var veldig hyggelig. Det var et gjennomført koselig program, og det resulterte jo også i at Elisabeth Andreasen og jeg gjorde show sammen året etterpå i Sandefjord. Så det var veldig hyggelig. Det en fin dag for betaling av skatt. Det en fin, fin dag. Jeg har ikke sovet i natt. Det en fin dag, selv om bilen punktert. For en fin dag å la bilen stå. Helt slutt her. Hva er det beste minnet fra tida med Primavera i anledning at det nå kommer en ny boks ut? Du, altså det beste minnet, det er vel på en måte en sånn helhet, tror jeg. Mm. Fordi at det var så veldig, veldig mye morsomt som skjedde. Men noen av de morsomste minnene er jo de opptakene i studio med Jan og meg som ikke klarte å holde oss alvorlige, og vi prøvde å ødelegge for hverandre. Når jeg skulle synge, så drev Jan med grimasjer og sånn, så jeg skulle komme ut av det. Og så vi måtte ha sånn skillevegg mellom oss. Til å komme sånn vegg imellom, vet du. Sånn. Men da begynte vi å kaste ting over til hverandre, sånn at vi skulle ødelegge. Og du hører jo på liksom på en måte hele atmosfæren på låtene, at det er ekte, at det er morsomt. Og stort sett første tagning, så om vi synger litt feil og sånn, det spiller ikke så mye rolle, for at stemningen på låtene var så genuin fine, altså det var så ordentlig, ordentlig ekte. Så de minnene fra studio, hvor, med falske produsentstolen og Jan og jeg som stod bare og surra, det var bra. Ja. Du har hørt på en episode av Portrettpodden med meg, Mats Lasse-Jøngås. Og min gjest i denne episoden var Tom Mathisen. Min takk til Tom for at han tok seg tid til å være med i denne episoden. Har du gjort deg noen tanker mens du har hørt på? Har du ris eller ros eller tips du ønsker å komme, kan du rette til Portrettpodden sine Facebook-sider eller på e-post til portrettpodden@gmail.com. Alle lydklipp i denne episoden benyttet under sitatrett. Portrettpodden arbeider i henhold til Vær varsom-plakatens regler for god pressesjekk. Takk for nettopp du hørte på, og vi høres snart igjen.